veldig bra kjørt. Nå kommer Romain Feilleux. Går som en kule. Men er Kevin Freire går på det hjulet med Thor bak. Han har kommet deg opp, Thor. Nå har du en gyllen mulighet. Nå må du følge med. Der går Freire. Har Thor nå, på hjulet. Nå, Thor. Posato går ute til høyre. Du er litt klemt inne bak Oskar Freire. Thor Husov. Fire minutter. Neida, det er kjempebra. Kom igjen. Du har en veldig bra spurt, og du er så seig. Kom igjen nå. Dette tror jeg du klarer, Thor Husov. Ja, du klarte det, Thor Husov! Fantastisk at han tar sin 20. etappeseier i Tour de France på en knallhard avslutning. Give me five. Ja. Se på da. Helt og Freire stivner. Han måtte justere litt der også. Er dette Thor Husov, du leverer år etter år etter år i Tour de France. Dette var fantastisk. Da var det den 7. etappeseieren.